Hei, jeg heter Ole Herman Svean. Jeg er 47 år og kommer fra Hommelvik i Malvik kommune. Til høstens stortingsvalg så er jeg listekandidat for Senterpartiet i Sør-Trøndelag. For meg er det viktig å ha et parti på Stortinget som kjemper for norsk matproduksjon, som kjemper for en bærekraftig og langsiktig forvaltning av norske naturressurser, og som ønsker å høste av overskuddet i skog og på mark. I tillegg så er det viktig for meg å ha et parti på Stortinget som ønsker å styrke kommuneøkonomien, og de tjenestene som kommunene gir er veldig avhengig av den økonomien som kommunene har. Vi bor alle i en kommune, og det er derfor vi merker det tilbudet veldig godt. Tjenestene nær folk er viktig både på Flatåsen, i Tydalen og i Hommelvika. Derfor er det viktig å stemme Senterpartiet ved høstens valg. Vi vil ta godt vare på stemmen din. Godt valg!